Du må flire det seriøst. Ja. Det er rart, eller er det så bra? Ja, hun smiler da. Hun smiler bare til at du ser meg. Du voldtok meg. Ok. Skulle du være varm? Men min faen ikke blir varm før vi fer. Jøsses. Og det er best å smøre det. Jeg er flink til å smile. Hei. Hva? Det ser riktig ut. Jeg står på turen og... Jeg holder på å filme ennå, altså. Det er veldig fotball. Der er den. Du må passe på så han ikke kjenner. Skal den gå på dass med, til du? Hva gjør du ut av det? Jaha. Du ser ikke smart ut. Du ser noen folk som står i ruta. Rart det. Det er happy family, liksom. Og den ungen som kan å smile. Ungen vår, det er det. Der, ja. Det er en ungdom. Ungen vår, jeg tror at vi snakker om unger. Det har jeg sagt. Det blir ikke Så så vi mye. spurte deg i stad sånn, er det mange unger på vei? Så det er sånn, det er alle. Så spurte jeg sånn, sa jeg sånn, at vi har hardcore sex på dassen. Fin blogg jeg har. Skal jeg på bloggen? Fuck you, bitch! Helt normalt sammen. Hvorfor gjør du sånn? Hvorfor gjør du sånn? Hvorfor gjør du sånn? Nærmere av nesa i. Ikke ta fra da. Herregud. Å, renner maskara. Nei, er det sant? Renner maskara litt av.